Åh, oh, nei. Godt du sa det, for det har jeg glemt helt ut. Sånn, da var han i gang. Dette er en av tre gader i bydelen Santa Catalina, og dette er altså en gågade. Og her er det en butikk som selger øl så ofte som de kan.
kjører gjerne fra den her ene flasken der. Det en flaske opp der, eller ikke det? Jo. Det går begge to, det greier den, gjør ikke det? Ja, jeg tror det går. Det er ikke noe lønn å ta den. Nei, det går, sikkert. Du fikk ikke fra en restaurant til kjøle ting. Ok, hvis du er vant, ja, så... Jeg er veldig vant til den, eller sånn. Ja. Jeg er veldig vant til den. Ja. Så det finnes til den igjen. Ja. Ja, den så ikke så bra ut. Ja. Ja. Synes du ikke spurt han før? Ja. Men han hadde ikke det. Nei. Høyre, jeg spurte ikke, men ikke et kvart eller et kvart.